Velkommen til en ny video. I dag har jeg med meg lillebroren min, Markus. Og vi skal ha en fotballquiz. Jeg vet du ikke følger så veldig mye med på fotball, så spørsmålene skal ikke være så alt for vanskelig. Det er 10 spørsmål uten alternativer, men på 3 av spørsmålene så kan du bruke et hjelpemiddel. På 1 av spørsmålene kan du ringe en venn og spørre. På 1 spørsmål kan du få svaralternativ. Og på 1 spørsmål kan du få hint. Er det forstått? Ja. Klarer du mindre enn 5 spørsmål, så får du en straff på slutten av videoen. Og klarer du mer enn 5, så er det jeg som får straffa. Ok, er du klar? Ja. Ok. Første spørsmål. Hvordan lag spiller Martin Ødegaard på nå? Han har byttet klubb nå. Ja, han gjør det jo bra også, så men faen hvordan lag er det da? Jeg tar hint, jeg. Hint. Det starter på Real. Real B. Betis? Nei, jeg vet ikke. Real. Jeg tar faen det. Real S. Sociedad eller noe sånt. Ja. Ja. Litt under tvil, men ja, det er greit. Det er en som heter Real Betis. Ja. Ja. Andre spørsmål. Hvem var en Champions League forrige sesong? Liverpool. Ja. Så den jo. Gjorde du? Ja. Ja, det skal ikke skje da. Nei, jeg så jo kampen. Åja, jeg trodde du mente du så. Nei, jeg så kampen. Spørsmål nummer 3. Hvor mange ganger har Liverpool vunnet Champions League? 6 ganger. Ja. Forrige uke var det en nordmann som ble den første noensinne til å score hat-trick i sin Champions League-debut i løpet av kun én omgang. Hva heter han? Martin Ødegaard. Nei, det vet jeg ikke. Erling Braut Haaland. Nei, det vet jeg ikke. Nei. Spørsmål nummer 5. Hva heter hovedtreneren til Rosenborg? Bergen, da? Ja. Det, vet du hva treneren til Rosenborg heter? Treneren til Rosenborg? Ja. Hva faen er det som hjelper? Hva faen, da? Ja, det er sånn at jeg kan få ringe en venn for å få hjelp, men du hjelper meg ikke. Ja, men vet du ikke hvem treneren er? Ja, men da snakkes vi senere. Ja, snakkes. Ja, det var ikke noe hjelp å få deg. Han heter Eirik Horneland. Ja. Ja. Ok, neste spørsmål. Hvem spiller hjemmekampene sine på Stamford Bridge? Manchester United. Chelsea. Ja, det var Chelsea. Jeg vet ikke om du får rettet inn. Nei, ta feil da. Old Trafford er jo Manchester. Ja, ok da. Da får du den. Hvem vant VM i 2018? VM? Ja. Nei, har jeg noe hjelpemiddel da? Det er å få alternativ som er igjen. Ja, få alternativ. Ok. Tyskland, Brasil, Spania eller Frankrike? Frankrike. Ja, da er det spørsmål nummer 8. Hvem vant gullballen i 2018? Ronaldo. Er det et endelig svar? Nei. Jo. Ja. Ja. Nei, det er feil. Hæ? Du vet egentlig. Det var Modric, ja. Ja. Luka Modric. Ronaldo og Messi har vunnet gullballen like mange ganger. Hvor mange ganger? 5 ganger. Ja. Bra. Siste spørsmål. Nevn 3 fotballag som har Nike som draktsponsor. Barcelona, Norge, Manchester City. Feil. Manchester City har nettopp byttet til Puma. Jeg kan si noen da. Det er PSG,
Atletico Madrid, Chelsea, Tottenham, Roma, Inter, Molde. Ja, så jeg tenkte egentlig klubblag, ikke landslag, men ja. Ja, det var alle spørsmålene, og du klarte under litt tvil 6 av 10, som vil si at du har vunnet, eller ja, klart quizzen. Og da er det jeg som skal få en straff nå, og straffa er svirev. Så du skal få klinke en ball så hardt du vil i rumpa mi. Sånn, da går vi ut. Ja, det var det for denne videoen. Jeg håper dere likte den, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi en tommel opp, og abonner på kanalen min hvis dere ikke har gjort det enda.